Dette en helt vanlig docking til bærbar PC. I denne esken har HP laget en utfordrer til den traditionelle dockingstasjonen. En løsning med et helt nytt spennende design som skal gjøre alt litt enklere for deg. Følg med og se. Hei, Alexander her fra AGS. I dagens video skal du få se HP's nyeste dockingstasjon for bærbare PC. Men før vi starter å pakke opp, så la oss ta et lite tilbakeblikk og se på de ulike dockingvariantene som finnes. For det finnes noen forskjellige løsninger der ute, og den som har vært med oss lengst nok den mekaniske dockingstasjonen. Den koblet opp skjermer og alt annet utstyr til PC-en med en skyvebryter, så brukeren slapp å koble til og fra alle kablene hver gang man skulle bruke maskinen. I de siste årene har maskinene gått fra å ha mange tilkoblingspunkter til å sitte igjen med en eller flere USB-C-tilkoblinger. Det har fått disse USB-C-dockingstasjonene til å bli mer og mer populære. De tar litt mindre plass enn de større mekaniske, og du trenger ofte bare å koble til én kabel for å komme i gang. Disse dockingstasjonene har fortsatt arvet det avlange designet til forgjengeren, som tar litt plass på skrivebordet, og det dette som HP vil gjøre endringer på. I den litt kjedelige grå esken ser det kanskje ikke så spennende ut med en gang. Når du først har fått opp teipen, finner du det vanlige av strømkabler og instruksjoner. Det ikke før du kommer til denne biten før du aner konturene av noe helt annerledes. For dette, folkens, ikke en ekstra høy Apple TV som har litt den samme formfaktoren, men en dockingstasjon til PC-en din. HP har bygget den i høyden for å ta minst mulig plass på skrivebordet og fjerner seg helt fra arven til de eldre mekaniske dockingstasjonene. På baksiden finner du det meste av det du trenger av porter og tilkoblinger. Du får to USB-porter og to USB-C-tilkoblinger for at du skal kunne bruke trådløs mus, tastatur, printer og annet utstyr. Du kan også enkelt koble til kablet nettverk her oppe i porten til høyre. Har du behov for å kjøre flerskjermsløsninger som dette, finner du to displayporter og en VGA-utgang, som gjør at du kan få en god toskjermsløsning slik du vant til. På forsiden har du en ekstra USB-port, slik at du for eksempel praktisk kan sette inn en minnepenn uten å måtte fikle bakpå enheten. I tillegg får du en hodetelefonutgang dersom du hører på musikk eller kobler til et headset. Helt til høyre kan du se at dockingen kommer med en smart mulighet for Kensington-lås. Formfaktoren gjør at dockingen enkel å koble til og fra. Kommer du på jobben eller fra et møte, det lett å koble seg til med USB-kabelen og raskt komme i gang med arbeidet. Skal du ut i et møte og må skynde deg litt, det like enkelt å koble seg fra. Alt du trenger å ta ut kabelen og komme deg på møte. Sammenligner du denne stasjonen med de gamle variantene, det ikke vanskelig å se at her har HP laget fremtidens dockingstasjon. Det verdt å nevne at du som tillegg kan kjøpe en høyttalermodul til å sette på toppen av dockingstasjonen. Da får du mulighet til å kjøre møte med tale rett fra maskinen din uten å måtte koble til ekstra utstyr. Et tips her å bruke denne på møterommet, så har du alle tilkoblingene du trenger med én kabel og innebygd høyttaler. Smart, ikke sant? Her har HP laget en moderne dockingstasjon med kompakt design som tar mindre plass, enkel å bruke og har nok porter og tilkoblingsmuligheter for de fleste. Så hva synes du om fremtidens docking? Kunne du tenke deg denne på skrivebordet eller på møterommet? Legg gjerne igjen en kommentar i kommentarfeltet under. Det var alt vi hadde for denne gangen. Likte du videoen og vil se flere tips, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.